Nei, vi har jo reist til Israel fordi at vi var klar over at det er sterke fagmiljøer her i Israel som det kan være relevant for oss å samarbeide med. Samtidig som vi vet at både israelsk industri og israelske myndigheter ønsker engasjement fra Norge på norske selskaper og norske institusjoner på olje og gass. Jeg har blitt veldig styrket i troen på at her er det stor gjensidig nytte for Norge, for Israel, og egentlig for hele regionen rundt det østlige Middelhavet, i at vi jobber sammen i tida fremover.